Ok? Glassøyet og dere andre, nå skal vi ha oss en naturopplevelse. Vi skal ut, vi skal snuse på hva jorden har å tilby, og vi skal under en stein i skogen. Afghanistan. Afghanistan. Der har Taliban, som også blir kalt for studentenes hær, akkurat erobret hovedstaden Kabul. Og de krever at alle jenter skal slutte skolen, at alle kvinner skal slutte å jobbe og holde seg heimen, og så at alle menn som jobber for staten straks skal anlegge langt skjegg. Det der med skjegget er litt sympati for. Tenk om alle norske depte folk og ordførere og skolelærere og purk måtte gå rundt og se ut som CC Topp. Altså for dere som ikke har platespiller, så er det Texas-mann som har noen meter hår i trynet. Men på den andre siden, demokrati er demokrati, og da må mannfolk også ha lov til å se ut som barneromper i ansiktet. Men la meg snakke alvor nå. Afghanistan har vært i krig i nesten 20 år. Landet er fullt av miner, og millioner av ungdom har bodd i flyktningleirer hele sitt liv. Først så var krigen Sovjets skyld, men så ble russere jaget ut, og borgerkrigene fortsatte, blant annet fordi andre naboer blandet seg inn. Taliban har støtte fra regjeringene i Pakistan og USA. At de nå hiver jentene ut av skolene er en stor tragedie for en generasjon av ungdom som ikke fikk mange sjanser. Og hva kan du gjøre med det? Jo, i Norge har vi noe som heter Operasjon Dagsverk, som er ungdom som tar en dag i skoleåret for å hjelpe ungdom i den tredje verden med utdanning. Det er flott form for hjelp, det er billig fordi tusener av ungdommer driver det gratis, det er veldig god kontroll av hvor penger går, og i år så går den blant annet til jenteskoler i Afghanistan. OD er neste torsdag, fikk du med det, torsdag den 17. oktober. Likevel så melder enkelte skoler seg av OD i år, fordi de er mot Taliban. Det er så på trynet som det kan få blitt når et av formålene nettopp er å støtte jenteskoler. Å melde seg av OD nå er i praksis å støtte dem som hiver jentene ut av skolene. Hvis du trenger argumenter for å støtte Afghanistan-prosjektene i år, kan du finne dem på Operasjon Dagsverk hjemmeside http://www.idg.no/od. Og hvis noen lurer kapitalister, ser meg, som ikke bare tenker på grunkene, men også bryr seg om ungdom i Norge og Afghanistan og kan tenke seg å gi en dags jobb, så kan de bestille jobber på od@idg.no. Spar penger og få god samvittighet samtidig, glupt, onkel Skrue. Forresten så kan du godt bare være pensjonist som vil bruke noen penger på å få rake hagen. Og hva har nå dette med internett å gjøre? Jo, det viser at nettet ikke må brukes til bare skitt og tull, men også kan støtte nyttige ting som jenteskoler i Afghanistan.